Tyskland i fjaler finn vi kulturminne Fredensborg. Sorenskriver Nils Landmark kjøpte i 1821 det vi i dag kjenner som Lillingstonheimen. I 1824 fikk han kongelig løyve til å opprette gravstad for familien sin. Denne plasserte han på Fredensborg. Gravstaden Fredensborg ligger i en vakker park, att med et lite vatten, en halvtimes gange fra Lillingstonheimen. Det var bygd kjøyreveg opp og rundt en myr som ble demd opp til et vatten. Fisk var sett ut, og senere fisket opp med garn. Kringom plantet han alléer av edle lauvtre. Da staten kjøpte skogen på Leitet i 1911, tog familien atterhold om at staten skulle overta vedlikeholdet av gravstaden. Tidlig på 1990-tallet ble veggen opp til Fredensborg restaurert, og det ble sett opp informasjonstavler.